Ja, gode landsmøte. Takk til Anne Beate for sitt engasjement i tillitsløftet. Som politiker erfarer jeg at trepartssamarbeid er helt avgjørende for å skape gode arbeidsmiljøer, forståelse for hverandres forventninger og behov. Dette gjøres også i stor grad rundt i kommunene gjennom administrasjonsutvalg og andre organer og prosjekter. Det er helt på sin plass at ansatte blir hørt og respektert og gir oss den tillit de absolutt fortjener i sitt arbeid, med stort ansvar for tjenester og mottakere og samarbeidspartnere. Som politikere så vet vi også at vi har ansvar for at våre innbyggere får gode tjenester, prioritert ut fra økonomiske og praktiske vilkår vi har til rådighet. Noen ganger er innbyggernes forventninger kombinert med kommunens handlingsrom kan være litt utfordrende for trepartisamarbeidet. Det skal gjøre til det beste for både arbeidstagere og tjenestemottagere. Hvem politiker har ikke med handa på hjertet vært i en situasjon der en er nødt til å foreta innsparinger for å få budsjett og økonomiplan til å gå i hopus? Da må lokale eller lojale kommunalsjefer ta grep som gjør noen forandringer i noens hverdag. Vi politikere er da nødt til å ha noen måleparameter som forteller oss om vi gjør de rette grepet, om det fortsatt holder mål i henhold til innbyggernes forventninger. I min kommune Sandefjord, en kommune med ca. 64 000 innbyggere, vi har 26 skoler, der er det ca. 10 frikjøpte stillinger til sammen blant tillitsvalgte i Utdanningsforbundet. Halve hovedutvalget for oppvekst og kunnskap i vår kommune består av lærere. Jeg tenker den siden er godt representert. Noen ganger så savner jeg balanse og representasjon fra den andre siden, altså tjenestemottakerne våre. Jeg har i hele min yrkesaktive liv vært involvert i privat næringsliv. Et fag den har vært nødt til å rapportere både hendelser og kontrollert arbeid. Jeg har vært så dritleid noen ganger og har ønsket de rapporterne dit pepperen gror. Men jeg har priset meg lykkelig i de tilfellene som en har vært nødt til å ta fram de her rapportene, de her kontrollskjemaene, der det har vært hendelser som har gjort at du har brukt for dem. Så er det kanskje noen som tenker, gjør jeg vi med dette innlegget? I oppsummert så vil jeg bare si det, at det er politikernes plikt å beslutte å ta ansvar for tjenestene i, og utviklingen av kommunen. Og dette skal falle ihopes med gode tjenester til innbyggere, gode arbeidsplasser og et godt sted å bo. Og en helt enig i det at den bør dreie oppmerksomheten noe vekk fra målstyring, analyser og rapporter, i hvert fall i overflødig. Men en kan kanskje ikke bygge de alt for langt ned, for det er et samfunn der ute som fordrer kontroll, og hvis det skjer noe, så er det noen som skal ha skylda, og da er det godt å ha noen rapporter og støtte seg til. Takk.